Han målger seg selv ut. Herlig, ass! Yes! Ja, da, Magnus! Ja! Oi! Nei, fra! Nå har vi dekket alle vinkler, vi kan alle ut av oss. Det er oppe på himmelen i tilfellet han kommer der. Å nei! Han kom! Ja, for jeg er rå. Det er for dumt. Ja, ja! Nei, løp, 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 løp! Ja! What? Det er to sete. Nei, én sete. Sitt her på site. Site! Håkon! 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 Roe da! Det er dårlig! Åh, det var en å på dem steamet. Håkon pop. Døff. Hvis de kommer der borte, så blir det vanskeligere. Men du må skyte dem, Håkon! Nei, han løp. Åh, du dive fra faktisk! Hva skal du? I am the one who weighs a ton, don't need a gun to get respect up on the strides. De er bak oss. Hva? What? Hvem den siste turboen jeg har? What? Nei. What? Hvorfor har de to ops? Gå, Igor. Gå, Igor. Er det oppe? Ok. Åh, det er to stykker. Ja, vi er før. Jeg sitter fast. Jeg sitter fast. Nei, nei, nei! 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 Jeg må huske en god, veldig god strut. Begge to er under deg. Kaka! Gå defuse, bare gå defuse! Han har stukket av. Bare defuse! Sykeste jeg har sett. Nei! Det er en i... Ivy, min egen. Han er død nå. Han er nede på B, gutta. Hvis du går ned vent, så kommer du til han. Håkon bare skyter dem. Homie? Yeah. No, me. Sorry, I'm sorry. Very sorry, my friends. Boost Håkon! Boost! Han var der, mann. Så du deg ikke? Helt ærlig, så du han ikke? Men de har negevs de også, så pass på. Nei, det er ingen som er bedre med negev enn gutta. Det er så sånn. Du får en rimjobb hvis du greier det her, ass, Håkon. Null fuck. Hva faen? Defuse, defuse! Du har ikke kit! Han er til venstre for deg nå! Han kommer nå! Det er fint! De kan ikke pike deg heller, vet du. De kan ikke pike deg heller, så. Hei, Gunnar.
De hører stepsa mine, og så snur de seg. Jeg tror han kommer der. Nei, han kommer bak deg. Siste, jeg synes jeg hørte han bak deg nå. At han kom derfra. Hva i helvete kan du høre det? Upstairs.